I løpet av 1970-årene har så å si all skogsdrift i Norge blitt fullmekanisert. Øksehogg og lyden av svans er borte. Det er motorsaga som durer i skogliene. Sangen fra hestebjøllene som ga slik stemning under tømmerkjøringa er også borte. Hogst- og kvistmaskiner har gjort sitt inntog. Store traktorer og veldige lastebiler som tømmertog tar virke til sag og fabrikk. Midt i 1950-årene ble 70% av tømmeret kjørt med hest. 20 år senere utgjorde hestens andel bare 6%, og i 1982 var det bare en og annen hest igjen i skogen. Før mekaniseringen ble hvert tre som skulle hogges, blinket. Manuell hogst ved bruk av øks, sag og barkespade var arbeidskrevende. Omkring 1950 greide en hogger 2,5 kubikkmeter barket virke per dag. I dag hogger han minst 10 kubikkmeter. Dette skyldes motorsaga og at det er slutt på barkinga i skogen. Ring med hest foregår ved en todelt arbeidsoperasjon. Først kommer lunninga, ihopsamling av tømmeret, og senere foregår framkjøringa til vassdrag eller vei. I en del strøk av landet var lunninga basert på øyet tømmer. Smaløksa ble fra gammelt brukt til øying. Det ble hogget inn fra begge sider av stokken for å få et gjennomgående høl. Ved kjøring med hest ble tømmeret alltid sneiet slik at stokken skulle gli lett. Lengdetall ble hogget inn i toppen. Dermed var stokken klar både til lunning og senere til måling og merking. Fra omkring århundreskiftet ble navlen tatt i bruk til øying. Lundesjeker er det eldste og enkleste lunderedskapet. Det forutsetter øyet tømmer. Det er to høl i hummelen som framlenket reser gjennom. Lenke festes lettvint i metallklyper ytterst på hver side av hummelen. Alt etter grovleken på stokkene kan det kjøres fra et par opp til 5-6 stokker i hver vending. Det hender at stokker er store og ligger vanskelig til med toppen hvor øyet sitter. Slike stokker blir bakkjørt ved at en blei festet til baklenke blir slått inn i rotenden av stokken. Lundedraget brukes til tømmer som ikke er øyet. Sjekkerne har en svak buet glideform bak og et lite oppbygg som banken er festet til. Stokkene løftes opp på banken og gjøles med lenker som er festet ytterst på hver side av banken. På Sørlandet brukes drogslede til stuvkjøring. Stuvkjøring er det samme som lunning. Tømmeret hogges i hele lengder, og stokkene kan bli svært tunge å håndtere. Prinsippet ved drogsledekjøring er slik at en slipper å løfte store stokker opp på banken. Lenkene med nåler er festet i framtreet på drogsleden.
Drogsleden legges opp ned. Nåla slås inn i rotenden på stokken med pigghammeren. Og når hesten rykker til, vil drogsleden snu seg rettvendt på meiene, samtidig med at stokkenden detter ned på banken. Slik kjøres stokken fram uten noen annen gjøling. Lunning med stutting har vært vanlig mange steder i landet. Det har vært brukt stutting med fast bank og med svingbank. Svingbanken gir større bevegelighet, men lasset kan lett vrenge seg hvis tyngden ikke er jevnt fordelt på banken. Denne svingbanken har derfor styrelenker som gir den begrenset bevegelighet. Stokkene legges på banken og gjøles med lenker. Under ihopsamling gjøles stokkene enkelt med lenkene og med en nål eller med saksa. Men ved fullt lass brukes bennebjønn til å stramme lasset med. Bøyledraget ble konstruert i 1937 og fikk etter hvert stadig større innpass i skogbruket som et meget godt lunderedskap. Lenkene er forholdsvis tynne og snarest lettvint rundt stokkendene. De festes i jernklyper øverst på bøylen. En hevarm brukes til å heve stokkene opp fra bakken slik at de lett kan passere terrenghindringer. Når hevarmen står nede, vendt bakover mot kjøreren, brukes den som et håndtak for å sette bøyledraget riktig i forhold til tømmeret som skal lunnes. Lunning er som regel enmannsjobb. Tømmerlundene kan bli ganske høye, og kjerringa, som den kalles, er et hjelperedskap kjøreren bruker for å få stokkene opp på lunna. Kjerringa er en stokk med innhakk som nærmest danner en trapp oppover lunna. Stokkene heves trinnvis oppover etter vektstangprinsippet. Ved hogst og lunning utover høsten og førjulsvinteren var det ofte kviling ute både for hest og kar. Varte arbeidet lenge på én plass, ble kvileplassen mer forseggjort. Over varmen ble det både stekt flesk og kokt kaffe. Det var trivelig med slike kvilepauser ute, med pipe og med prat. Tømmerkjøring med rede er en kombinasjon av lunning og framkjøring i én operasjon. Dette er opprinnelig en svensk tømmerkjøringsmetode som fortsatt er i bruk i enkelte norske grensebygder. Reden har en stutting foran og en kjørelem bak. I banken på stuttingen er kjørelemmen festet med en bolt som gir lemmen stor svingeradius. Lemmen har meier bak. Det er to staker på hver side av lemmen som holder tømmeret på plass under kjøring. De kan lett tas av under på- og avlessing. Er det store stokker som skal lesses på, brukes en lett og hendig jekk.
Reden er beregnet på stutt tømmer og kort vei. Det eldste redskapet for framkjøring er skuttslen. Den er ca. 3 meter lang. Dette er samme sleden som ble brukt til kjøring på garn, men den var som regel forsterket med jernbeslag i skogen. Så lenge stokkene bare var på ca. 5 alens lengde, var skuttslen brukbar, selv om det ble et ustødig og stivt lass. Lasset ble gjørt på bare ett sted, og det ble brukt kjetting, bennkavle og bennstang til å gjøre det med. Kjørekaren hogg øksa i en av stokkene foran, tok godt tak i økseskaftet og gikk ved siden av og styrte lasset. Tømmeret ble stadig lengre, og det ble behov for lengre sler. Langsler på opp til 6 meters lengde har vært i bruk på Kjørskog i Østerdalen og Solør. Dette ble et enda stivere lass, og det krevdes noenlunde rett og bare svagt heldende vei. Lasset ble gjørt med bennkavle og bennstang både foran og bak. Langsleden fikk aldri noen stor betydning i tømmertransporten. Neste skritt i utviklingen av kjøreredskapene ble en todelt doning. Det ble satt en stutting foran stuttslen. På denne måten gikk det an å kjøre langt tømmer, og lasset ble litt smidigere, men likevel stivt. Stuttingen ble kilt fast til tømmeret foran med kjettinger og bleier. Over stuttslen ble det gjort med bennkavle og bennstang. Det var ingen forbindelse mellom stuttingen og slen. Stuttingen fikk mer en styrende enn en bærende funksjon. Hankekjøring har vært i bruk i bratt lende i alle østlandsfylker. Det brukes en egen hankestutting og øyet tømmer. To solide stokker legges på stuttingen og gjøres fast. I disse stokkene festes neste tømmerlengde ved hjelp av lenker. Baklenke tres gjennom øyet på stokken bak og festes i stokken foran med solide bleier. Slik festes stokkene etter hverandre til hankevendinga er ferdig.
Det kan være opp til 100 stokker i ei hankvending. I store deler av Buskerud, Vestfold, Telemark og Agder ble tømmeret kjørt på stubbeslede og dubbe. Stubbesleden er foran og dubba bak. Dette er en todelt doning som er tilpasset kjøring i kupert terreng. Dubba har full bevegelighet både i vertikal og horisontal plane, og den følger dermed terrenget godt. I Tvedestrand-distriktet kalles dubba for svingslede, nettopp fordi den er så bevegelig. Under lessing settes stubbesleden og dubba med passe avstand etter tømmerets lengde. Tømmer i hel lengde etter Sørlandstabellen gir stor avstand. Det lesses på passelig lass. På stubbesleden blir lasset gjørt med lenker og nåler. Lenkene fra hver side av stubbesleden blir festet i hverandre med en krok. Nåler festet i det lengste lenket blir slått inn i hver stokk. Dessuten blir en strammenål slått inn i midtstokken for å hindre at stokkene glir fram i hestbeina i bratt terreng. Over dubba blir lasset gjørt med lenker og vriar. Lenke må være litt rumpt slik at vriaren kan stikkes under og vri lenke rundt til det blir helt stramt. I enden av vriaren er et kort lenke med en krok som festes i en lekk slik at vriaren holdes på plass. Dubba har to stutteskjeker, dretter, som blir festet med hake i ytterste stokk på hver side av lasset. Drettene må strammes slikt, skal dubba spore nøyaktig etter stubbesleden. Det var geitdoningen som revolusjonerte hestekjøringa. Den ble konstruert i Värmland og ble tatt i bruk i Norge for første gang i 1895 og spredde seg raskt over hele Østlandet. Geitdoningen er en todelt rustning med bukken foran og geita bak. Geita er festet i bukken med ei mellomtrosse. Avstanden mellom dem kan tilpasses tømmerets lengde. Bukken har svingbank som gjør at lasset kan ta krappe svinger, og geita kan bevege seg i vertikalplanet slik at lasset flyter lett selv på støpete vei. Det kan lesses større lass på en geitdoning enn på andre kjøreredskaper. Dette kommer av at bankene på både bukken og geita er brede, og at avstanden mellom meiene er liten. Tyngden ligger lavt og konsentrert, og dette gir god glid og stødige lass. Lessinga foregår i to trinn. Først legges bottenfloa med mellomlenke over, og så lesses fullt lass. Lasset blir gjørt med bennebjønn både foran og bak. Kjørekarene har reinskinn hengende over baken.
Dette isolerer godt når en skal sitte på isete tømmerstokker. Etter avlesing blir geita satt opp på bukken og gjort fast med lenker og bjønn. Og så bærer det oppover bakken igjen med hest og kar for å hente nytt tømmerlass. Skogsarbeid er tungt og slitsomt både for folk og hester. Det er derfor godt å komme hjem til koia etter en hard dag.